Ungt blod, 22. august 2015. Der skal jeg være med, og jeg skal møte tre andre gode wrestlere. Nå, min fordel her at jeg har vært dommer i NWF. Jeg har dømt kampene deres, og jeg kan knepene deres. Og det gir meg en stor fordel her i NWF. Så det bare en av grunnene til hvorfor jeg skal vinne årets Ungt blod-turnering.